Skal jeg være helt ærlig, så tror jeg faktisk dere får se den ekte versjonen av Line Meister, fordi her får dere se hvordan jeg egentlig er. Modell og reality-kjendis Line Meister prøver seg på nye arenaer, og er en av kjendisene som til våren skal kjempe i kjendisversjonen av 71 grader nord. 71 grader nord, det var jeg veldig, veldig skeptisk til, for jeg har hørt er enda tøffere enn det ser ut til å være, pluss denne sekken som veier jo halvparten av meg. Men jeg elsker å utfordre meg selv, og tenkte jeg, vet du hva, man lever bare en gang, vi kjører på. Jeg elsker å teste grenser, og også imponere folk, skinner, det drar. Og det å være med på Paradise Hotel eller Big Brother hadde ikke gitt meg noen ting. Så, nei, det blir spennende også. Det tøffeste var alt. Det var så tøft. Jeg bare kan ikke få sagt nok hvor beinhardt det er. Men fy søren, jeg skjønner godt at folk blir idrettsutøvere. Den mestringsfølelsen, når man får til noe, eller når man vinner noe, når man har vært gjennom så tøffe vilkår. Du bare blir som en sånn der ekte meister, da. Linje har i høst delt livet sitt i reality-serien Tigerstaden og kokkelert i Masterchef. Til våren venter 71 grader nord, 4 stjerners middag og en gjesterolle i Helt perfekt. Nå ble det sånn at alle de 3 programmene jeg er med på kom jo til våren, så det var jo ikke noe jeg valgte selv, men veldig morsomt. Du er alltid slank og vakker, Linje, men hvordan merket du resultatet på kroppen? Altså, det er jo tøffe ting dere driver med. Ja, jeg gikk i vekt, i muskelmasse. Jeg har jo fått de armene, jeg får ikke vise dere nå dessverre, men blitt dem enda sterkere. Og det er helt utrolig hva du får til hvis du bare vil. Du innstiller hjernen din på det, og du setter deg et mål. Det er faktisk helt utrolig. Du orker og klarer mye mer enn det du tror. Det er jeg et levende bevis på.